Nei. Brei. Jeg anerkjenner ikke norske rett, fordi at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som støtter multikulturalisme. Og i tillegg så er det kjent at du er en personlig venninne av Hanne Harlem, søsteren til Gro Harlem Brundtland. Ok, da noterer vi oss den generelle innvendingen mot rett. Dette var forklaringen vi ikke fikk. Et utdrag av rettens begrunnelse. Mens tiltalte etter hvert ønsket mest mulig eksponering, og var jo enig i våre anker underveis. Denne kom ut etter denne episoden her. En tilhører som kastet en sko, og det er vi ikke tillatt sendt. Ekspertvitner og sakkyndige fikk man sende, og det er ikke så ofte at det er praktisert i norsk rett. Men det som omhandlet Breiviks mor var det referatforbud fra. Før vi slipper til Nils Øy fra Norsk Redaktørforening, skal jeg bare si hvem jeg er, siden jeg står her. Jeg heter Berit Nyman og jobber som redaktør og kompetansesjef i Den Norske Fagpresses Forening, og jeg skal lede denne lille runden. Jeg sitter da også i offentlighetsutvalget. Vær så god, Nils Øy, etter at du har rapportert litt kortfattet fra den, hva kalte dere denne gruppa, den som i hvert fall vurderte hvordan media fikk tilgang da på de ulike stadiene av 22. juli rettssaken. Etter at du har snakket om det, så får vi domstolens versjon ved dommer Ina Strømstad. Men først, vær så god til Nils. Vi har byttet dere igjen. Mediegruppa var navnet på en gruppe som ble nedsatt av Presseforbundet og som skulle samarbeide med Oslo tingrett når det gjaldt forberedelsene av 22. juli-saken. Og i etterkant, etter at dette ble gjennomført, så har styret i Norsk Presseforbund bedt den samme gruppa om å trekke ut erfaringene både av gjennomføringen av saken pluss sammen med de som var det som ble kalt
pressens talspersoner som ble oppnevnt spesielt til å være kontaktpunkt til retten under selve saken. Nå står det i programmet at vi skal evaluere pressens dekning. Det er å ta munnen litt full. Vi skal ikke evaluere dekningen. Det vi skal evaluere er hvilke arbeidsbetingelser mediene fikk i forbindelse med 22. juli-saken. Og det er jo å si at vi i forkant så var vi veldig skeptiske, men jeg har i flere sammenhenger allerede sagt fra til sjefen til Ina Strømstedt at vi beklager at vi var så skeptiske. Oslo Tingrett gjorde en kjempefin jobb, det skal jeg komme tilbake til. Men jeg bare minner litt om starten på det hele. Den bestemmelsen som forbyr opptak av fotografi, film og lyd til kringkasting, den kom med straffesakloven og trådte i kraft 1. januar 1986. Før det så hadde vi faktisk hatt en del eksempler på opptak både i radio og i fjernsyn, men dette ble da stanset med denne bestemmelsen i 1986. Men der er da noen muligheter til å dispensere fra dette forbudet, og det var det som skjedde i denne saken. Men først det at det er to forbud i denne bestemmelsen. Det er både et forbud mot å gjøre opptak av den siktede domfeltet utenfor selve rettsforhandlingen under opphold i tinghuset og på veien til og fra. Og dette forbudet er det bare siktede selv som kan dispensere fra. Og det gjorde jo Breivik, det var han jo interessert i. Det andre forbudet er det da retten som eventuelt kan dispensere fra. Og det kan det gjøre når det kan antas, når det ikke kan antas å ha uheldig virkning for behandling av saken, og heller ikke andre hensyntaler avgjørende imot. Det betyr antageligvis i mine øyne at det da må være sterke hensyn hvis det skal tale avgjørende imot en slik tillatelse. Det skal jeg komme litt tilbake til. Litt grann da om hva som var forut for denne saken, fordi i perioden fra lovendringen frem til 2004, så hadde vi sporadiske tilfeller av at det ble gitt anledning til opptak i diverse saker. Treholdssaken var jo en av dem hvor dommen ble tatt opp til radio og sendt i radio. Og vi hadde også under Nesse-saken opptak, men det var etter at loven var vedtatt, men før den var satt i verk. I 2002 så hadde vi den første direktesendte hele overførte sak, men det var jo i Høyesterett, så der er det jo vesentlig lettere å gjennomføre opptak, hvor det ikke er mange vitner og sakkyndige og slike ting i de muntlige forhandlingene. Det store gjennombruddsåret på dette området er faktisk 2005. Da ble det gitt tillatelser i flere saker til også å ta opp prosedyrer, innledningsforedrag og i noen få sammenhenger også enkelte vitner. Pluss at det også var en viktig sivilsak hvor da dette forbudet egentlig ikke gjelder. Den var også omfattende dekket med TV-opptak. Så hadde vi Nokas-saken i 2006 og 2007. Og endelig Batti-saken, hvor det gikk litt lenger med hensyn til å kunne gjøre opptak av både starten og slutten med hensyn til innledning og prosedyrer, men også noen profesjonelle aktører underveis i saken. Så dette var altså situasjonen før vi
fikk før vi fikk 22. juli-saken. Og der i et oppsummeringsmøte som vi har gjennomført med domstoladministrasjon og Oslo tingrett, så var vi enige om at 22. juli-saken nok et paradigmeskifte på dette området. Både, hva skal jeg si, både vi var overrasket over at det var så lett å planlegge på forhånd for at vi skulle få mer åpenhet, mens domstolledelsen og domstoladministrasjonen ble veldig overrasket over at det ble gjennomført så utmerket at det ikke var noen pressefolk som gjorde bort seg under gjennomføringen av dette. Så vi, det var nesten sånn at vi falt hverandre om halsen og gråt av glede så bra som dette gikk. Det som da gjør at denne saken ble spesiell, det var jo at det ble gjennomført bredere og flere kringkastingsopptak. Det ble et gjennombrudd for hvordan web-tv fungerer i forhold til sitt publikum. Det tror jeg kanskje også har veldig mye å gjøre med at disse direktesendingene jo skjedde på dagtid, hvor mange kunne følge web-tv på sine arbeidsskjermer på kontoret. Det ble en heldekkende reportasje og referat som gikk fra tidlig på morgenen til langt ut på ettermiddagen. Det var noen som sa også at det var nesten en renessanse for det gammeldagse referat på den måten som dette ble dekket. Og det jo fordi at saken var så, hva skal jeg si, så oppsiktsvekkende og så stor. Det var en omfattende direktesending både før, under og etter. Altså det ble en ramme også fordi retten åpnet for at kringkastingspolen kunne sende direkte både før retten ble satt, i pausene og etter, og at det også da ble organisert med pressekonferanser etterpå. TV ble tidvis mer likt nettavisdekning, fordi man kombinerte både den løpende referattekst i de tilfeller hvor man ikke hadde bilder fra rettssalen, og så hadde man kommentatorer ved siden av. Og på tilsvarende måte så var nettavisene tidvis mer likt TV-dekning, fordi de hadde på mange måter det samme bildet. Og så var det altså dette med at vi fikk organiserte pressekonferanser hver dag, som vel var første gang i så systematisert som det ble gjort. Tidligere hadde det nok vært en del impulsive slike ting, men ikke hver dag og så organisert som på denne måten. Jeg gjentar, Oslo tingrett gjorde en kjempejobb. De gjorde det både fordi at de satte i gang etter at vi var veldig skeptiske, blant annet med å bygge den nye salen. Vi hadde nok noen innsigelser i utgangspunktet også på hvordan den kom til å se ut, men det fungerte jo i og for seg kjempebra. Nå tror jeg nok at saken i seg selv også la til rette for at det ble lettere å at det ikke ble fulgt så mange pressefolk til stede som vi kanskje trodde i utgangspunktet, da det ble klart at Breivik mest sannsynlig var alene om å stå bak denne udåden, og at det ble såpass åpent med hensyn til dekning, både i fjernsyn og til andre rettssaler, og fordi selve det rettslige spørsmål med hensyn til det domstolen skulle ta standpunkt til, kokte ned til spørsmålet, er han tilregnelig eller ikke? Det reduserte nok for en del den store internasjonale medieinteressen, tror jeg. Men det skal ikke redusere i og for seg jobben til tingretten. De valgte tidlig å inngå et fornuftig samarbeid med proffe
proffe samarbeidspartnere, blant annet NRK, når det gjaldt å produsere dette med 6 kamera i rettssalen til alle de andre salene i huset og rundt omkring i forskjellige byer. De hadde et velsmurt apparat med akkreditering, litt grann kødannelse tidlig på morgenen på den første mandagen, men det gikk strålende det også. Det var velorganiserte pressesentra, både i VG-huset og i Bristol. Bristol var nok ansvarlig for at det tok litt tid før de egentlig var helt oppe. Da pressefolkene gjerne ville komme i gang og installere seg på søndag, så var det ikke helt klart fra hotellets side, men det lastet vi hotellet mer enn vi lastet tingretten. Det var utmerket service med hensyn til tolkning. Det var etablering av mediegruppe av dommere, hvor blant annet Ida Strømsted gjorde en utmerket jobb. Det var et prima samarbeid med medieorganisasjonene på forhånd når det gjaldt planleggingen. Og tilsvarende var det også det samme underveis, hvor denne gruppen med såkalte pressens talspersoner, som også har vært gjennomført i et par tre andre saker, blant annet i NOKAS-saken og i Treholdt-saken, sånn at retten hadde noen å snakke med når det oppstod situasjoner underveis. Som for eksempel leppelesersaken. En av de som hørte om dette, som for øvrig var ansatt i VG, han uttalte da at ja, neste gang så bestiller vi vel noen tankelesere. Betyr det at vi er fornøyd med alt og alle? Jeg er nødt til å si noen ting som vi ikke var fornøyd med. Og det gjelder jo selvsagt først og fremst dette med avslaget på opptak av deler av forklaringen til Breivik. Jeg mener fortsatt at det var galt å ikke gi tillatelse til opptak av hans forklaring. Jeg ser klart at det var deler av hans forklaring som kanskje ikke burde bli sendt, og i hvert fall ikke direkte. Men der viser jeg til at mediene har sin egen varsomplakat og forholder seg til den også i sånne sammenhenger. Det viste seg jo blant annet i forbindelse med overføringen av tiltalebeslutningen, hvor noen medier valgte å slette når navnene ble lest opp. Og noen redaksjoner valgte også å ikke vise dette produktet til Breivik, som han hadde, denne filmen som han gråt da han så i rettssalen. Jeg personlig var nok uenig i at de norske TV-kanalene ikke viste akkurat den filmen, men det er noe så. Men det beviser at redaktørene tar et ansvar i en del sånne sammenhenger. Jeg mener også at når det ble avslått å vise noe mer fra Breiviks forklaring, så er det fordi at jeg kan ikke se at å gjøre opptak av det skulle være noe som ville skade gjennomføringen av saken. For det er ett av de to kriteriene som er nevnt under dette med tillatelse til å gjøre opptak. Og det andre er at det er andre hensyn som taler avgjørende imot. Og det hensynet som man da trakk frem var altså hensynet til de overlevende og pårørende. Men de var jo da, enten valgte de jo selv å være til stede i retten, eller så valgte de å ikke være til stede og se på det i det hele tatt. Og det kunne altså den enkelte selv avgjøre. Så jeg følte nok at på dette punktet, og særlig fordi denne saken var så spesiell, den hadde så allmenn interesse, og fordi hele sakskomplekset som domstolen skulle ta standpunkt til, var så snevert knyttet til dette, var han tilregnelig eller ikke, sånn at det hadde en stor verdi i seg selv, og la publikum selv få danne sine inntrykk av Breivik.
så synes jeg at etter hvert som saken skred frem, så var det jo positivt at tingretten ga flere opptakstillatelse underveis. Det var jo selvsagt positivt. Men jeg synes nok at det etter hvert ble litt rart, og at det manglet litt sammenheng, hvem som man sa ja til å ta opptak av, og hvem man sa nei til. Og endelig denne beslutningen om at opptakene fra den samlede sak skal lagres i Riksarkivet for 60 år. Og så henviser man til den normaltiden på 60 år før taushetsplikt oppheves. Og dette er jo i mine ører temmelig håpløst, fordi det er jo ingenting i denne saken som egentlig er belagt med taushetsplikt. Det var en del av saken hvor det var et referatforbud fra sakene som gjaldt hans mor. Men å koble lagringen til dette til 60 år, det mener jeg er ganske hodeløst. Det var en oppfinnelse fra domstoladministrasjonen, men det er retten som må ta ansvaret for at det ble sånn når de hoppet på denne ideen. Jeg tror neppe at den kan stå seg. Jeg spår at det tar ikke så lang tid før den må bli prøvd. Noen andre spørsmål er jo også om det er noen andre lagringsplikter i forhold til dette filmmaterialet fra Breivik-saken, om tingrettens eget arkiv med dette opptaket av andre årsaker også skal havne i Riksarkivet etter hvert. Jeg må vel også ta med litt kritikk til oss selv. Det blir ikke mye. Men er det noe jeg er enig med, noe av kritikken når det gjaldt mediedekningen, så er det det som går på et overforbruk av kommentatorer og eksperter som kanskje ikke hadde den fornødne kunnskap, og at det ble litt for mye synsing på dette området. Helt til slutt, vi skal se fremover. Vi har hatt samtaler med domstoladministrasjonen, er enige om at både de og vi skal samle disse erfaringene, både de aller fleste gode og også noen dårlige, og ta med oss og spre til andre domstoler. For det skal vi være klar over, at Oslo tingrett, den er et mange hestehoder foran de aller fleste tingretter i dette landet, og har vært det lenge når det gjelder åpenhet og offentlighet. Så vi er nødt til å gjøre et stort arbeid med å bringe dette videre til andre domstoler. De overraskende erfaringene, altså at vi ble gjensidig overrasket overfor hverandre, det må videreføres. Og jeg tror det er viktig å legge vekt på at det må være en forhåndskontakt mellom mediene og domstolene når de skal behandle vanskelige saker. Vi har allerede en første sak i Oslo tingrett som går nå, hvor det er gitt et tillatelse til opptak, ikke av tiltalte og vitner, men av innledning og prosedyrer og domsopplesning, og kanskje kommer det også noen andre muligheter underveis etter hvert. Og kanskje kommer det vel også noen spørsmål når det gjelder rettssaken på Lillehammer i neste måned, hvor det jo er tatt beslutning da om åpne dører som utgangspunkt, heldigvis. Og dette har domstoladministrasjonen sagt at de tar med seg videre. Men det er klart at vi må jo også hos oss selv være oppmerksom på at det er en del saksområder som er vanskelige å presse på for sterkt når det gjelder opptak og visning i fjernsyn. For eksempel en del saker som har med barn og seksualforbrytelser og sånne ting å gjøre. Så der er noen begrensninger.
På den annen side så synes jeg nok at flere også web-tv-kanaler nå bør se muligheten til å bruke flere sivilsaker og jobbe med dem, fordi det ufattelig mange spennende sivilsaker som vi ikke får dekket i det hele tatt, som bør by på noen utfordringer.